Hallo alle sammen. I dag så har jeg en litt sånn spesiell video. Jeg vil bare takke for 100 abonnenter på YouTube. Det var faktisk målet mitt for 2017. Det var å få 100 abonnenter i løpet av året. Og jeg har fått det, og det er allerede 9 måneder igjen. Så tusen takk for all støtte. Så det dere ser i bakgrunnen her, det er bare en 11,14 average 5 på 3x3. Jeg bare fikk det når jeg filmet litt. Ja, det hadde 2 sub 10 singles, så det var ganske bra. Ja, 100 abonnenter, det er ganske mye sånn, for meg da. Fordi det er litt vanskelig å få masse abonnenter med kube-videoer og til norsk. Så ja, tusen takk for alle som har abonnert. Jeg har lyst til å lage en sånn spesialvideo. Så det er 100 abonnent spesial. Så da må jeg få noen forslag som hva dere har lyst til å se på som 100 spesial. Fordi at hvis jeg lager en video dere egentlig ikke vil se det, så er det jo litt dumt. Så jeg kommer til å velge det som får mest, liksom, det som blir sagt mest i kommentarene, tror jeg. Det spørs litt hva det er. Så det kan være alle mulige typer videoer. Så ja, det er alt jeg skulle si. Takk for at du så på, og ha det bra.